I Word for Mac så finner du òg kommentar- og sporendring. Og det er på samme sted som Windows, så det er review, eller se gjennom. Her har du kommentarer, og her har du sporendring. Som standardinnstilling så kan det være at det ser litt annerledes ut enn tidligere filmer jeg har tatt opp. Det vil si at hvis jeg tar kommentar, så ser det foreløpig likt ut. Hei og hopp. Men når jeg bruker sporendring, så må jeg slå på denne her. Når den er grønn, så er den slått på. Og hvis jeg da slette, så ser det foreløpig bra ut, men setter jeg inn, så vil dere se at det er en liten forskjell. Det vil òg komme som en boble. Det kan bli litt forvirrende jo flere endringer du gjør, og derfor så går du på Show Markup og Preferences. Det jeg anbefaler at dere bare tester ut, og alltid om dere syns det ser greiere ut, det er denne her Balloons. Nå tok jeg vekk den haken der. OK. Så ser du at det da kommer det i teksten. Da vil ikke kommentaren være som i en boble eller ballon. Men hvis jeg holder muspekeren over, så ser du at der står kommentaren min. Og så må dere ikke bli forvirra hvis jeg da kommenterer ny. Da vil det dukke opp dette vinduet her, som da er review pane. Her kan jeg skrive kommentarer. Hei og hopp. Krysser jeg ut den for at det ser litt penere ut, og da ligger kommentaren min lagra. Samme gjelder hvis jeg flytter. Markerer jeg en hel setning til og med punktum, flytter bort her, så vil det være en sånn dobbeltstrek gjennom grønn. På samme sted som vi da skrudde av at alt skal vises i ballonger her, eller bobler, så kan du òg skifte farge på diverse ting og hvordan det skal se ut. OK. Når jeg er ferdig, så må jeg huske å skru av. Så kan jeg sende den videre, og da må den personen som får dette dokumentet, gå gjennom med bruk av disse her knappene. Dette viste jeg i en tidligere film. Jeg anbefaler at du ser den, for det er nøyaktig samme framgangsmåte